Mooie hadden. Ah! Of course! Jeg skulle nesten tro at jeg visste det fra før, men jeg visste faktisk ikke. Det var bare lagt opp til at det... At det måtte jo... Det må jo være en ball, eller ikke sant? Så da tenkte jeg... Da må den jo være gjemt, da. Hurra! Da er det rommet her clear, da. Vi må se. Så her er det fortsatt noen spøkelser som mangler, selv om jeg har vært her før. Ja. Vi må se da. Hvor er den siste spøkelse i det rommet her da, tror jeg. Er det her kanskje? Se her da. Hvor er det siste spøkelset, tror jeg? Dukker jo ikke opp noen stand. Oi. Kanskje det er noe her? Hallo der. Great, you blew my secret hiding spot. Now the ghost will get us both. Neida. Går så bra, altså. Må ikke være så... Faen. Hemmelig. Nei, hvordan i helvete vet jeg... Hvor det er et stup, da? Men kanskje... Sikkert der sverdene... Der sverdet går... Toucher gulvet. Det gulvet er gjennomsiktig. Eller, ikke gjennomsiktig, men du kan... Jeg vil ikke prate med deg. Du kan gå gjennom gulvet, i hvert fall. Men fortsatt så... Fortsatt, så... Vent litt, Rang. Kanskje det er en spøkelse her? Åh, japp, det var det gitt. Lurer ikke meg, ikke? I'm too smart for you. Game. Nei, men... Svarte, da. Helst ikke. Jeg gjør det alt, gjort det så vanskelig for meg selv nå. Ok. Ok. Sånn! Der ja, nå er rommet her Clara, jeg tror jeg er Clara... andre rommene her også, ikke det? Oi! Ok. Så her møter vi bedre enn boss. Det var litt tidlig da. Åh, herregud. Ok, ok. Vi må se om det er noen mønster da. Åh, ikke gå mot meg. Åh. Hvordan i helvete? Åh! Ok, jeg tror jeg vet ikke om jeg klarer det her altså. Det blir kult om jeg har gjort det da. At jeg mistet alt jeg har kjempet så hardt for. Faen jeg, når du fer så langt opp så klarer jeg ikke å treffe deg. Ok, fight er en bra teknikk, som jeg tror kanskje ikke var så bra, lel. Åh, helvete. Ikke bra, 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 ikke bra. Ok, ikke bra. Ok, jeg må bruke... Jeg har bare sånn invincibility-opplegg. Jeg må bruke det med en gang. Ok. Ok, vær så still. Jeg tror ikke jeg klarer det. Ok.
Nei! Ok, men vi starter rett her, det er bra. Ok, det første jeg gjør er... Ok. Ok, det var bra hvis jeg gjør sånn. Så får jeg ta to slag. Da blir det to slag for ett slag. To flø og en smekk. Yes, nå har jeg mistet mye liv. Jeg har nesten ikke mistet nå. Hvertfall ikke forløpig. Ok. Det er litt vanskelig for meg selv. Samle dem, samle dem, samle dem. Nei, jeg dummer meg ut. Ja! Jeg klarte det! Yes! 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 Og bedre! Vi har 10.000 nå! Hoho! Nice! Thank you so much for saving us from the ghost. Men ikke. Men akke. Mensch! Jeg vet ikke hvordan du tar det sin gang. Have thoughtless of me. Not telling you that the place was haunted. Ok, du visste liksom ikke bra før. Then again, that's the risk you run. Paying for something in advance before you know the details. Please allow me to reward you for your gallant gallant bravery. Ok, jeg vet ikke hva jeg rakk til å lese hva jeg fikk nå, men det jeg vet er at nå har vi råd til en mye bedre armor. Så da kjøper vi den Daedric armoren. Og den jeg leser på. Skal vi se. Men jeg har litt å lese på den her da. Men jeg er litt redd for at det kanskje utvikleren og spillet her driver litt gjør med meg at det faktisk er useless, og at den koster mye bare for at den ser bra ut. Så vi går for den. Åh, dæven, nå ble det kul! Se på den kule armoren her da, wow! Det ser ut som en skikkelig, hva kalles? Bad guy. Mens vi er her så kan vi jo kjøpe noe... oppgradering fra... for spaden vår. Trenchblade, dig up a hole, pile in one mighty motion. Åja! Du kan digge sånne piler. Ja, ok, jeg skjønner. Slash the spark. Jeg har ikke råd til den lilla, men jeg har råd til den, ja. Hold your attack to unleash a powerful charge slash. Ja, det er sikkert sånn, ok. Jeg synes egentlig ikke noe av det her var så veldig fristende, på en måte. For at når du, i hvert fall når jeg slåss mot en boss, så har jeg som regel aldri tid til å charge slagene mine. Da tar jeg bare og slår og slår og masher og masher og masher. Men kanskje jeg skal ta den, ja. Vi tar den, jo. Jeg er ikke helt sikker på hvor... stor bruk for jeg har, men... Men jeg vet fortsatt ikke hvordan jeg kommer opp dit. Går ikke an å hoppe her, da. Åja! Du kan hoppe her! Ok, ja da altså. Da var det jo enkelt. Sånn. Nå har vi jo en del sånne... Skal vi se. Hvordan er det vi skiftet til denne... Her ja.
Vi har tre musikksheets nå. Så vi får gå tilbake til han nere trubaduren og selge det. Ja, det gjør vi. Kanskje vi skal fære villagen og kjøpe et eller annet også. Men ja. Jeg tror jeg tar også... Ja, nei, vi avslutter ikke helt riktig ennå, tror jeg. Vi spiller litt. Se om det er noe vi kan kjøpe her, da. Hva koster det for en ny mail-ticket, da? 600.000, det blir for mye. Ja, nei, vi får gå videre. Jeg skulle prate med deg litt. Okay. Oi, hun var ganske spretten, du. Nice. Ja, håper vi er ferdig snart. Der, ja. Oi, jeg fikk en ny musikksheet. Da har vi... enda en... 500 kroner, 500 gull i hvert fall, som vi kan, som man kan gi oss. Sånn. Ja, nei, men la oss gå til Triple King. Ja. Gå til Triple King, og så tar vi og fyller på dere flaskene som vi nå har brukt opp. Aid me. Ok. Skal vi se. Da har vi en sånn, blå en. Og en rød. Utrolig at dere er gratis. Dere er jo oppgraderingen som er steinbra. Jeg er veldig glad for at dere er gratis. Åh, jeg liker en ny armor min, altså. Den er så kul. Men ja, neste gang så går vi her. Til Iron Whale. Lair of Treasure Knight. Ser ut som en gammel dykker fra 1800-tallet. Ja, nei, men neste gang så fortsetter vi. Våres eventyr med våres Shovel Knight. Ja, takk for at du så på. Husk på å like mine videoer hvis du liker dem. Og så gi noen kommentarer om hva du synes om videoen og alt sånt der. Så håper jeg ser deg i neste episode. Det håper jeg virkelig. Og en ting til. Husk på å abonner hvis du ikke allerede gjør det, ok? Ha det bra.